Hola amigos! Ja, nå har vi tatt turen ut til det som vi kaller for Meridas lunge, heter det. Ja. Det er altså her vi drar for å puste ut, slappe av, bade, spise, ha det kjekt. En balse Proserpina, det er altså en romersk dam. Det er en demning bygget av romerne for 2000 år siden. Ja, nå har vi ikke noe sikt. Jeg vet ikke om vi har siktet den her. Skal vi se. Jeg skal gå bort her, så kan dere få se embalsen. Nei, embalsen. Det er jo embalsen vi er med. Dere kan få se den romerske demningen. Presa de Proserpina. Sånn. Der er han. Rett frem der. 2050 år å holde vattnet her fremdeles. Og vatten, det er det ganske mye av altså, i dag. Egentlig alt for mye. I dag har Røde Kors fri. De har jo badevakter her i helgene. I dag er det bare storkene som holder til der. Pust aktivitet, sier de. Ja, jeg har på en... Jeg har på lyden av en trekker her, så jeg vet ikke helt hvordan det funker sånn i praksis. Vanligvis, så når vi er her med Proserpinaen, så er det den der Sheringottan rett frem der vi er på. Lago Pinar heter den. Men i dag så hadde de stengt for litt oppgradering av lokalene. Så da prøvde vi oss på en ny. Alfonso heter den. Ikke så fin kanskje, men i hvert fall åpent. Og maten der var ganske bra. Litt dyrere. Men ingenting å klage på. Ikke sånn at det er dyrt for litt norske priser på noen måte. Jeg vet ikke om det er mye sus på vindsus her, om det går ned høyre hva jeg sier i det hele tatt. Jeg håper nå det. Som dere ser av bildene, så er det utrolig mye vatten i Proserpinaen. Hele badeplassen ligger egentlig under vatten. Men, det er jo godt at det er mye å gå på nå. Det skal vannes her. Det er ikke så lenge til. Sånn. Det var der jeg sto helt bort i begynnelsen. Det var rett foran det hvite huset der. Og der sitter Henning og Endre. Så nå skal jeg bort til de. Da har vi en skikkelig god alkoholfri halvliter. Estrella Damm sin.